President, det er jo ganske oppsiktsvekkende at etter et ganske trangt politibudsjett for 2024, hvor det har vært lite økning, mange meldinger om oppsigelser, nedbemanninger i politidistriktene, så har regjeringen altså valgt å legge 700 millioner kroner i økning for salderingen for 2023, som jo kommer til å gjøre at veksten blir mye mindre eller nesten negativ i 2024. Mitt spørsmål til statsministeren er, hva er det som radikalt har endret seg, bortsett fra at man har sett konsekvensene av regjeringens eget politibudsjett? Og hvordan skal egentlig politidistriktene forholde seg til ansettelser for å kunne utøve det mannskapsmangelen som er, når man faktisk får et saldering med en stort beløp, men ikke øker forslaget til 2024-budsjett samtidig? Statsminister Støre. President, som sagt, i en tid med inflasjon, enten det er et universitet, kriminalomsorg, en bedrift, en familie, så er planleggingen å få planlagt aktivitet til å skje i tråd med budsjettet krevende. Det gjelder også i politiet. Og derfor har vi både innenfor deler av helsevesenet og i politiet i salderingen lagt vekt på at de får en ekstra støtte til å komme ut av 2023 på en best mulig måte, som de ikke skal trekke med seg inn i 2024 for å skape problemer der. 2024-budsjettet håper jeg kan planlegges slik det er vedtatt, med ambisjoner for politiet, med gode bevilgninger og rammer for politiet. Dette er en etat som andre etater som alltid kan ønske seg mer. Det har jeg respekt for, president. Jeg har respekt for også at det er krevende å planlegge i møte med et komplekst kriminalitetsbilde, men vi har gode politirammer på budsjettene, og vi har dyktige politifolk til å følge opp det.